NRK P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we are. Afterski på Mouse & Donkey i dag. Afterski, underski og beforeski. Velkommen i hvert fall. Tusen takk. Søren er sånn der, skikkelig sånn cottage-stemning her. Cottage-cheese-stemning. Nei. Ytestemning. Cottage-loft, cottage-keller. Lagstarter. Hva er det dag, Bjørte? Kan jakke, kan bukse, kan strømper. Hvor har du, ja? Tyrker, tysker og asylsøker. Steinar! Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg har altså egglikør, baconlikør, tomatbønnelikør, råstekte potetlikør, pølsesnabblikør og ketchuplikør! Ja! Så bra. Planlagt. Nei, dette var bra. Ja, planlagt som bare det. Altså. Du hørte at min ikke var planlagt, fordi asylsøker er jo ikke en egen nasjonalitet. Det er ikke det, altså. Så der tok jeg gjorde feil jeg, i min i dag. Jeg gjorde litt feil. Vil du rette opp i det, eller? Ja, jeg lurer på meg å gå for tyrker, tysker og svenske, for eksempel. Ja, ja, nå stemmer det. Det stemmer det, i hvert fall. Det er viktig at det skal. Ja, det skal. Presisjon for meg, det går over alt annet. Ja, det gjør det. Er det sant? Velkommen til vårt kjære underholdningsmagasin. Det er torsdag. Det betyr for mange som jobber i Norge i dag at det er fredag. Egentlig. I Norge i dag-redaksjonen? Ja, eller mange, i Norge i dag? Nei, Norge, ikke i Norge i dag. Det er ikke noe som heter Norge i dag lenger. Å, det er Heia Norge heter det nå, eller hva heter det? Det heter Norge Hallo dag, Norge. Heter det Norge nå heter det. Heter det Norge nå, ja? Ja, det er jo med han, altså, det er jo med Raff Meyersen, Jack Herrenband, Tarjei. Ja, jeg vet hva det er, men Norge i dag, er jo ikke det noe som går opp mot nyheten i en eller annen form? Ja, men det er borte. Det er ikke, ja, jeg tror de har byttet ut Norge nå med Norge i dag. Akkurat. Eller Norge i dag med Norge nå. Har Norge på, Haur. Norge på kryss og tvers på TV Norge, det savner jeg. Norge nå, ja, det heter det. Norge nå, ja. Du må ikke sjekke det, jeg vet hva jeg snakker om. Ja, selvfølgelig vet du det. Ja. Men hva var det jeg skulle si? Hvorfor begynte jeg? Jeg skulle si, jo, jeg tror mange ser på torsdager som fredager nå, for jeg tror folk går tidlig, altså om de det hele kommer på jobb på fredager, så drar de tidlig. De drar på hyttene sine, som man liker å si. Og alle i Norge har hytte. Det er så, altså, nå tror jeg det er så populært å dra på hyttene sine på torsdag, at du er nesten helt trygg for rødstrafikk på fredag ettermiddag, fra 2 til 4:30. Altså. Ja, han er Bård Tuft Johansen, har jo et morsomt poeng om det. Han er morsom. Han er morsom, og han hadde et poeng om det i stand-up-forestillingen sin, Mann 44 og så videre, det grann der, at det tryggeste sted å sende unga sine og leke er på E6-en på fredag ettermiddag på rødstrafikken, når det egentlig skal være rødstrafikk. Ja, den er ikke så gæren, men jeg synes det er... Han selger den litt bedre enn meg. Ja, jeg synes likevel det er sånne type... Ja. Nei, det er vel ordentlig, for det er åpenbart en overdrivelse som man jo ikke tror på i det hele tatt. Det er jo humoristisk. Nei, humor, mener du altså, humor er like overdrivelse? Nei, det er spissformulering. Virkemiddel. Ja. Ja, prøv å jobbe litt med presisjonsnivået. Ja, presisjonsnivået er viktig for deg. Alt for meg. Men i hvert fall da, så er det deilig nærmer seg helg, som radiofolk elsker å snakke om. Det er, altså, deres yndlingstema er fredag ettermiddag. Det, da har radiofolk det gøy. Ja. Vet du, når jeg setter på radio, og da særlig DJ-radio, hvor det er lett popmusikk og sånne ting, og litt prater mellom, det er så mye fokus på hvilken dag det er i uka. Aldri, det går nesten ikke an å høre på. Hva er det vi prater om fredag? Å, det er fredag. Fredag. Hvis jeg spiller fredag, slått. Hei, innringer. Hva synes du? Det er fredag. Jeg gleder meg. Vi har allerede snakket mye om at det er torsdag i dag, men at det er den nye fredagen. Vi kan snakke mer om hvilken dag det er i dag. Nei. I dag så skal vi da... Er det nødvendig å si hva vi skal gjøre på torsdag? Ja, det er nødvendig, for ellers har vi ikke noe annet å fylle sammen. Nei. Vi skal dilemmas i dag. Mm. Vi skal dilemmas, og det er morsomt, og det er gøy. Og det jeg har glemt å si i denne sesongen, så veldig ofte er nemlig at dere som hører på, dere må sende inn dilemmaer selvfølgelig, men dere andre som ikke gidder å sende inn dilemmaer, dere må også ta stilling til de dilemmaene vi snakker om her på lufta, for da blir det mye morsommere,
enda morsommere enn å bare høre oss diskutere. Men det er fint om dere venter med det til etter sendingen da, sånn at dere ikke har tatt stilling til, men fokuserer på det vi sier. Ja, opp i huet. Og sånn huet er stille for seg selv, ja. Ja, skjønner. Altså, dilemmasgreiene kan du bruke som selskapslek også på en fredag ettermiddag, etter jobb, bare, eller kanskje en fredagspilsen, så tar du noen dilemmaer, skaper god stemning på en plass. Eller i bilen opp til hytta, liksom der. Ja. Og, eller ned til hytta. Eller ned til hytta, ja. Hyttene sine. Men jeg synes jo også det kan være viktig, ikke bare det å ta stilling til dilemma, hva som er det lureste eller det klokeste i enhver situasjon, men også hva som også kan gi noe komisk effekt i diskusjoner rundt hva som er det riktige valget å ta. Og der er vi i Radioresepsjonen, vi er noen av de beste i Norge. Ja, vi er faktisk det. På å balansere nyttighet og riktighet og komighet. Vi har til og med gitt ut en bok om dette. Det har vi. Og den har solgt veldig bra. Ja, tusenvis av eksemplarer. Det var skikkelig. Men drømmer jo alltid at det skal selge mye, mye mer. Ja. Men at vi tror vi skal være meget fornøyd med det salget. Vi solgte mange, men det er ikke, var ikke så bra betalt. Nei, men det er sånn er det å være tre forfattere på en bok. Det ville aldri svare seg. Vi har ikke, men ikke gi ut bok hvis ikke du virkelig ønsker å være forfatter eller formidle noe, for det er ikke noe. Det er så veldig populært for tiden at det er to krimforfattere, for eksempel, som skriver en bok sammen. Ja. Og hvis du går og tenker på det, så vil jeg bare råde deg til å ikke gjøre det. Skriv bok alene. Ja, ja, det enkleste måten å tjene penger på er å ikke være noen forfattere. Da får du mye penger da. Ja, da, ja, ja. Da. Ja, men, de, det var kødd, Tore. De doppler Kepler. Ja. Folk av de presisjonene er det jeg setter aller høyest. Derfor er det så viktig at du presiserte og sa at det var Kepler. De gjør ikke noe greit. Jo, men de er jo under samme tak, de. Det går alltid samme pot. Alt går samme hvis det er felles økonomi. Er det flere enn Kepler som driver med to forfattere som skriver? Ja, masse i Sverige. Det er flere. Si noen da. Ja, men for eksempel de som har skrevet Broen eller Forbrytelsen eller noe sånt. Det er noen av de manusforfatterne der som driver og gir ut bok samlet og sånn. Ja, da, ja. Fordi du ikke tør å stå innenfor krimen din alene, eller er det noe med det å gjøre? Du tør ikke å stå innenfor det? Nei, jeg tror kanskje de synes det er strevsomt å skrive alt alene, og så skriver de kanskje et kapittel hver, og så... Men det går jo også an... Dilemmas kan man skrive enten på egen hånd, eller så vet jeg at det er mange dilemmasverksteder der ute som produserer dilemmaer. Send det til oss rrkrøllalfa.nrk.no rrkrøllalfa.nrk.no. Kan du høre? Prøv da. rrkrøllalfa.nrk.no. Ja, Tore. rrkrøllalfa.nrk.no. Vi sier bare alfakrøll.nrk.no. Ja, fint. Okay. Og jeg vil bare også, når vi er inne på dette med såkalt teasing, som betyr at man kiler litt. Folk vet det, slutt å si det. Nei, presisjon er så viktig for meg. Ja, ja. Så er det jeg som har laget stavmikseren i dag, og det er dere to gamle karer som skal konkurrere om å finne ut hva det er den inneholder. Jeg er skikkelig spent i dag, for i dag tidlig så hørte jeg at du holdt på å mikse med staven, og det var vanvittig bråk. Vi hørte det fra kjøkkenet og helt inn på kontoret vårt, er som er noen meter altså, fra kjøkkenet. Ja, vi har kontor liksom helt første gang. 25 meter, tenker jeg. Ja, og så er det hun, husker jeg ikke hvem som sitter, er det Grete Strøm som sitter et kontor, og så er det hun Atlantis, Mari. Atlantis satt der faktisk i dag. Ja, så de bytter lånet litt da. Og så sitter hun Mari fra selskapet. Sissel Martinsen neste. Ja, og så er Sissel Martinsen neste. Og så er det vel noe sånn, er det hun som sitter sist på rekka der? Nei, jeg lurer på om Sissel Martinsen er den siste, og så kommer det en glassvegg som da er på en måte foran spisebordet på kjøkkenet. Ja, ja, og så gjennom tre-fire kontorer, hørte vi da deg mikse. Så det er noe røff mikse i dag. Det er to knallharde ingredienser, altså knallharde. Det er jo en definisjonssak da. Men, de er harde i forhold til den siste, som er innmari bløtt. Hvor kjøpte du dette henne? Jeg kjøpte alt i Rosmarie. I kiosken hennes da, for å være helt presis da. Ja, nei, kiosken heter Rosmarie. Så hvis jeg handlet i 7-Eleven kiosken hennes. Det går jo ikke an å si. Skjønner du? Kiosken heter Rosmarie. Oppkalt etter dama som står bak disken som ofte, hvis den ikke er ute og tar seg en sigg da. Ja. Da står hun ikke bak disken. Han er automatfyren som pleier å stå der. Han gjør det. Jeg tenker sånn, han har egentlig ikke noe ansvar, men han trår til bare fordi han er glad i Rosmarie. Ja, og så tenker han, altså kiosken kan ikke være ubemannet her, selv om hun tar seg en sigg. Ja, for noen ganger venter. Jeg skulle klart å stjele verdier for mellom 30 og 40 000 kroner på den tiden hun bruker. Nei, det var aldri ikke så mye verdi av den kassen der. Kaffe og sigg, vet du. Ok, vi begynte med Manic Street Preachers. If you tolerate this, your children will be next. Vi fortsetter med, eller fortsetter, som også heter. First Aid Kit, eller fuck. Dette her er It's a Shame. NRK P13. First Aid Kit
It's a shame. Og hva har skjedd i livene våre? Lurer sikkert noen på. Forhåpentligvis er det mange som lurer på det, for dette her er noe av det gøyeste jeg kan gjøre i løpet av en arbeidsdag, og høre hva dere har bedrivet tiden med siden sist vi møttes, som var i går da cirka klokka 15-aktig, så forlot vi hverandre i går. Jeg tror at det var noe sånt. Ja, det var sikkert noe sånt. Ja, sånt. Har du lyst til å begynne, Bjørte? Jeg kan godt begynne, for jeg var på posten i går. Posten i går? For å hente... for vi har vært på jakt etter en ny sånn en håndholdt støvsuger. Var du på jakt etter støvsuger? Døstbøster? Ja, bare en sånn en liten, ikke sant? Døstbøster? Innebygd døstbøster. Innebygd døstbøster? Ja, du, ikke døstbøster, en sånn en liten som du gjør. Ja. Var det ikke det du var på jakt etter? Jo, men jeg var på jakt etter en sånn en som du kan bruke og ha på kjøkkenet og støvsuge smuler på gulv og sånn, ja. Og så kan du ta døstbøsteren ut av dette. Det er snakk om en... Altså, håndholdt. Jeg tror jeg skjønner hva han snakker om. Det er en trådløs variant du er ute etter her. Trådløs håndholdt. Og den ser håndholdt. Ut som... Døstbøster er da trådløs. Slapp av når jeg snakker. Det han snakker om her, det er en såkalt sekundær støvsuger, ja. Som ikke har samme sugeeffekt som en vanlig støvsuger. Ja. Og den er trådløs, og den har da et vanlig skaft, du kan stå vanlig oppreist og støvsuge, men du har da, den er basert på en døstbøster. Det er døstbøstermotoren på en måte som trekker er det, er det pose eller er det bare en sånn kammer? Det kammer. Det kan se ut som en sånn, altså når noen støvsugde den triste lille leiligheten sin i USA på 70-tallet, skjønner du? Det er sånn type, ikke sant? Ja, det er helt riktig. Husker du, Tore? Sånn, se på dette, se, sånne typer er det. Ja. Du må jo skildre da, støvsuger. Hva heter det? Nei, det er håndholdt støvsuger ja, på batteri. På batteri. Ja. Akkurat sånn var det. Det var helt veldig perfekt. Men husker dere bare en liten kort avsporing? Det vi gjør i dette programmet. Ja. Husker dere at det fantes altså, trådløse den type støvsuger, men litt bredere, som gikk altså, som en sånn manuell gressklipper? Manuel! Nå fikk jeg nesten gjerne spørre. Du kan ikke, fordi du... Ler av det fordi, men dette her har vært en... Det kom så brått på meg. Jeg fikk så mye respons jeg aldri fått på manuelt. Nei, det er en revyvise fra Blindern-revyen. Han synes det var kjempegøy. Du har ikke sett revyen engang, Bjørte? Nei. Ja, kanskje ikke du heller, Tore? Nei, jeg har faktisk sett den på video. Ja, ok. Men i hvert fall, da var det så, i stedet for at man hadde strøm, så bare dro man over teppet, husker du det? Ja! Husker det kjempegodt! Det var også en liten håndholdt versjon av det også, ja, som man kunne bruke på duker og sånne ting. Ja, som vel, ja, men samme litt prinsipp, annen. Men samme prinsipp. Nei. Jo, for det er en rull. Jo! Oh shit. Da mener du. Ja. For det, med den som du gikk og håndholdt sånn, så var det sånn en rull som gikk ja, under det sånn. Samme prinsipp. Det var ikke en liten rull i den håndholdt. Ja, den siste håndholdte der har ikke jeg vært borte. Det betyr ikke at det ikke har eksistert. Nei, og jeg har sagt til og med på Kina-restauranter for ikke så lenge siden, ja. Så brukte de en sånn til å feie over bordene. Og da tenker du på restauranter som serverer kinesisk mat, ikke restauranter i Kina? Nei, da mener jeg restauranter i Kina. Og så kan det være burgerrestaurant i Kina. Ja, rett og slett. Men det er mange restauranter i Kina som ikke serverer kinesisk mat. Men jeg husker denne type støvsuger må jo være løsningen på klimaproblemene, i hvert fall støvsuger-wise. Ja. Jeg tror ikke de er nødvendige. Det som Steiner snakker om. Ja, men jeg god nok. Jeg koster på meg en ekstra flytur hvis jeg bare hadde brukt en sånn type støvsuger, en hånddrevet støvsuger. Ja, det kunne du gjort. Men hva fankeren skjedde med den støvsugeren, den ministøvsugeren? Den gamle, den døde. Den greiene var at jeg fikk beskjed av min kone å finne ut hva som var best i test. Jeg gikk på internett, testet ut masse forskjellige ting, og så fant vi ut at det var en som heter Electrolux Ergo Rapido, som var god. Men det poenget er at det er noen som heter det samme, det er en som heter Electrolux Ultra Rapido, men så er det en som heter Power Edition. Hva heter det med Rapido da? Den heter Electrolux Ergo Rapido Power Edition. Det høres ut som en motstander til Røde Felgen i Flåklypa Grand Prix. Ja, kanskje det er Ergo Rapido. Ja. Ergo Rapido, det kunne jo vært det. Antirapido. Ja. Nei, men i hvert fall så viser det seg at den hadde vunnet testet, var kjempebra, men så var den veldig, veldig vanskelig å få tak i. Den har gått ut av salg og var veldig populær, tydeligvis. Ja, selvfølgelig. Ja, men så til slutt så fant min kone den i Drammen. Men så gatt hun og kjørte til Drammen for hentet den, men jeg tror det var Elkjøp i Drammen som var så hyggelig at de sendte den i posten. Ja, fordi det var på grunn av kjendisgreiene, eller? Nei, hun er jo ikke kjendis. Nei, men Bjørte er jo det. Ja, men jeg tror ikke hun sa... Min mann er Bjørte Kjøstheim, du kjenner han kanskje. Jeg tror ikke hun sier... Goldum og så videre. Rita. Men så, jeg tror ikke hun sa det. Men i hvert fall så kom den i posten i går, jeg kønte den. Og helle måned, det var sugeffekt. Ja, det var sugeffekt. Sukker opp, men! Ja, men du kunne bruke den der... Hva falt du der? Ministøvsugeren i støvsugeren?
Du sier mini-støvsugeren i støvsugeren. Hva betyr det? Du kan ta den ut av... Så det er en dustbuster? Ja, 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 ja. Fuck! Nå skjønner jeg det. Ja, du har to støvsuger i en, ikke sant? Ja, ja, ja. Sånn, så kan du trykke på en knapp. Hvorfor kan ikke alt være i en? Hvorfor kan du ikke ha den, den oppladbar i den originale støvsugeren nå? Så kan du ta den, og så kan du ta dustbusteren. Altså, det er en treledet greie. Kommer. Jeg synes det er rart av Electrolux å forkort ergonomisk, som jeg tror det er det de gjør når de skriver Ergo Rapido. Ja. For ergo betyr også altså, og da sier de Electrolux, altså Rapido. Electrolux, altså rask. Oh, ja, ja, det, det, ja, ja, det kan være veldig forvirrende for noen ytterst få. Ja, jeg hadde noen kritikk. Hva var det du trodde? Det, ergo, altså? Ja, og jeg, altså, Cogito ergo sum. Ikke sant? Men jeg tror du mente at det kunne være Electrolux ergonomisk. Ja, det er det jeg tror de har tenkt. Ja, det, det, ja, ja. Er den ergonomisk? Føler du at den er ergonomisk? Ja, jeg har brukt den så lite at jeg kan ikke uttale meg om det. For meg må ergonomisk være noe man sitter i, skjønner du? Altså, det, jeg kan ikke være ergonomisk noe jeg beveger rundt på gulvet. Det er ikke ergonomi sånn som jeg definerer det. Nei, jeg skjønner. Men det som var så kult med denne støvsugeren også, det var at du kunne trykke på en liten sånn pedal på selve støvsugerhodet. Trykke, når du har bodd lenge i Oslo. Sa jeg det? Ja, du sa det. Trykke da. Så da kom det på en måte en liten sånn en spile eller et eller annet sånn greie som skraper av bosset og støvet av selve rullen. Lager jo en voldsom lyd, altså. Men da fikk du tømt rullen da. Hva slags lyd var det laget? Jeg trodde først du skulle si at hvis du trykket på en knapp, så skjøyte ut en liten støvsuger fra den store, sånn som vi tar sjansen. Jeg skjønner. Så det høres ut som sånn at nå kommer Sidewinder-raketten ut, og så kommer den ut, og så skyter den. Ja, det kommer. Fantastisk. Men, hva kommer du til å bruke den gamle støvsugeren, altså den originale, noe særlig nå da? Nei, den døde den. Så du har bare en liten en da? Det er jo greien at dette er den vi har på kjøkkenet, og så har vi en stor... Har det en i hvert rom, eller? Nei. Men vi har en hovedstøvsuger som du støvsuger hele huset med. Ja, det er. Og den skal vi også kjøpe ny, vi skal fornye den også, men jeg har sagt at vi kjøper ikke noen ny stor støvsuger i dette huset her, før vi er ferdig med støvsuging. Det er før vi er ferdig med opppussing. Jeg sa feil i andre slag. Før vi er ferdig med opppussing. For jeg hater når vi bruker støvsuger sånn pussestøv med vanlig støvsuger. Ja, jeg skjønner. Har du funnet en god støvsugepose pusher? Altså et sted hvor du liksom, yes, det vet jeg at de har. Nei, det har jeg ikke. For plutselig er det sånn der, jeg trenger nye støvsugeposer. Nei, det har gått ut, jeg har ikke det, jeg har gått ut av produksjon. Men jeg kan si at Klas Olsson da, jeg blir litt mett på denne historien her, jeg er dødslei. Det er vi som har stilt oppførsmål. Jeg skal ikke ha noe skyld her. Tore, hva har du opplevd da? I går så skjedde det noe som ikke skal skje. Det skjedde, det skulle ikke skje. Vi legger oss flate, vi skal gå inn i rutinene våre. Det skal ikke skje. I moderne verden, hvor kvinner og menn er bare ett og samme kjønn, bortsett fra at de har forskjellige kjønnsorganer. En stikker inn og en kommer inn. Det er riktig, og det er den forskjellen som er mellom kvinner og menn. Punktum finale. Ja, det er konsensus per i dag. Det er pupper og oftere holdninger også, vil jeg si. Det er forskjellige holdninger. Ja, altså, de er strakere i ryggen. Du får ikke lov å blande det indre, vi er helt like. Ja, og det som skjedde var at, og jeg vet ikke om det egentlig er greit å fortelle denne historien en gang, men da i går kveld så fikk jeg en telefon. Igor. Og det var fra en jeg har valgt å dele livet mitt sammen med. Mm-hmm. Og hun fortalte at hun satt i bilen utenfor, men turte ikke å lukeparkere den, fordi det var en isvoll som gjorde det litt knotet å få bilen inn på den luken den skulle inn i. Var det utenfor bostedet deres? Bopel. Ja. Og da måtte jeg gå ut og gjøre det, fordi jeg er mann, først og fremst fordi jeg er mann. Det finnes ikke kvinner som kunne gjort det. Det skal ikke skje, det skjedde. Ja. Vi går gjennom rutinene, det skal ikke skje, og vi legger oss flate. Gikk du bare i bokseren da, eller var det som gjorde at det var så vanskelig å komme seg ut? Jeg er bare t-skjort og naken neden til, og da har jeg da kroks for ikke frise på beina. For de varmer jo så godt, de kroksene. Ja, vet du hva? De varmer ikke godt, men du blir utrolig klam, og det er det store paradokset med krokse. Parakrokse. Der har du det. Det er en neologisme. Men ble du flau på, altså, for det skal jo ikke skje, det skjedde at du måtte, som mann måtte lukeparkere bilen for din kone. For det er mye følelser involvert her også. Hva tenkte du? Jeg er jo litt... Snakket dere om det? Vi snakket ikke noe, så vi har ikke fått debriefa etter den situasjonen, men for meg er det greit.
jeg synes jeg har et romantisk forhold til de gamle kjønnsrollemønstre, men jeg er også en moderne mann, og jeg kan akseptere at kvinner kan gjøre mange av de tingene menn ting, ikke fotball eller løping, jeg forstår det, fordi de er for treige, har for breie hofter og er rett og slett dårlig skodd. Svære dagene som slenger frem tilbake. Svære dager, ja, ja. Vil de aldri bli kvitt, de kan jo skjære seg dagene, men da mener jeg det er for å få juks. Så, og det siste du vil er jo at de skal skjære seg dagene. Det er helt riktig. Du kan jo ha de i en pose og ha dem på jobben og sånn, ikke sant? Ja, men du skal smøre de og holde de fuktige og sånn da, for de tørker jo inn akkurat som i et mørningskap. Så må du svi de på baksiden så ikke de blør og blir tørre. Ja, det er riktig. Brenne de. Ja, jeg vil ikke si noe mer om det. Det skjedde, det skal ikke skje. Det skjedde. Ja, men jeg vil bare stille spørsmål, og det er at... er du egentlig glad når du kom ut i bilen for at hun ringte, og du fikk parkere skikkelig, enn at hun skulle rygge, finne på å rygge inn i den issvullen? Ja, altså, resultatet er på mange måter det samme, Bjørte. Ja. At hun, altså ja, hennes tilkortkommenhet, om den utspiller seg på en måte at hun trenger hjelp, eller om hun bulker, det spiller nesten ikke noen rolle, bortsett fra det økonomiske aspektet. Men dere kvinner skal vite det at når dere spør om de tingene, så blir vi langt, langt inni oss, selv om vi er likestilt og feminister, alle i hele Norge, i hele verden, så blir vi glad å kunne hjelpe. Tjenester er et kjærlighetsspråk det også. Ja, men det er jo da, man blir jo glad nettopp fordi man får bekreftet de fordommene man hadde. Det er jo ikke, det er ikke ekte glede, kjærlighetsglede. Nei, men det er jo noe sånn der, jeg kan hjelpe deg, du er i vanskeligheter, jeg kan hjelpe deg, og det gjør jeg så gjerne, fordi jeg elsker deg overalt på denne jorden. Og det har skjedd med meg på dårlige dager at jeg skulle lukeparkere utenfor hos oss, og jeg... Jeg ble bedt dame om å gjøre det, for jeg ble så rasende at jeg fikk ikke taper. Det på... Du taper? Hva slags mann er det? Andre dager så har jeg ikke den psykiske og mentale styrken til å kunne lukeparkere med... Så du har mye kvinne i det? Ja, men medisinene gjør jo også at det er vanskelig å lukeparkere. Ja, jeg ser det. De ødelegger sikkert testosteronproduksjonen også. Jeg begynner å bli happy med din historie. Vi kan ikke høre på din historie. Jeg vil ikke fortelle din historie. Dere kan gjerne spørre og spørre seg, men dere får aldri høre noe. Hva skjedde i går da? I går! Spiste... Du skal jo ikke si det jo. Da skal vi høre... Du spiste det, Johan. Var det overskudd eller underskudd på 3 kalorier i går? Han var nok overskudd i går. Var det? Takk en dag. Dette er Florence and the Machine og Queen of Peace. Radioresepsjon. NRK P13. Turboneger. Part 3. Colon. Rock'n'roll machine. Så de skal jo spille en del fremover de, naturlig nok, når det kommer et nytt album og sånn. Ja, det, er det kommet? Ja, nei, kanskje det ikke har kommet. Jeg fikk sånn... Knall musikkjournalistikk, dette her. Ja, knall musikkjournalistikk og ingen kunnskap. Nei, bare så at det var plenty av konserter som var utsolgt. Ja, sier du det? Så kult. Det er fortsatt ikke populært, selv om det ikke er originalbesetningen som står på scenen. Ja. Ja, jeg falt jo litt, ærlig talt, falt litt av etter at Hank von Helvete ga seg. Så falt jeg litt av, men jeg har fulgt bandet likevel litt sånn på avstand, og ser at de har suksess, og har også likt flere av låtene som de har gitt ut som singler. Ja. Så det er, altså, det er ikke noen grunn til at jeg ikke skal komme inn i det greiene her, men jeg kommer ikke til å kjøpe en Turbojugend-jakke og begynne å male meg i fjeset. Nei, det krever masse, og det krever også at... Du er noe yngre, tenker jeg. At det er for sent å begynne med det nå. Kanskje hvis jeg begynte da jeg var 17, så hadde det vært kult å fortsatt ha det. Men å starte nå, det synes jeg er for sent. Og med all respekt til Turboneger og deres foresatte, så nå føler jeg at tiden har gått forbi. Ja, litt forbi for vår del, ja. Vi skal snart til hva koster det. Det er jeg som har gjort litt research i dag. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med, Det er ikke noe å gjøre med. Jeg husker, du hadde mykoplasma et halvt år da vi holdt på P3, og det var helt grusomt. Vi ble dritt lei av deg og hosten din. Vi skal i dag, eller dere skal gjette på prisen på et helt spesifikt produkt. Det finnes sikkert mange av dette produktet, men dette er veldig populært blant samlere. Og prisen dere skal finne... Ja, for dere skal finne da prisen på et signert, originalt Abbey Road LP fra The Beatles. Hva betyr at det er originalt? Betyr det at det er sånn første utgivelse, holdt jeg på å si, eller... Jeg vet ikke hva det heter. Første utgivelse? Jeg tipper at det er en av de første utgivelsene. Men det er ikke sånn som har blitt trykket opp nå i 2007, skjønner. Det er altså fra den tiden det kom. Er det noen måte å kontrollere når noe er trykket opp når det kommer til LP, eller er det noen nummerering eller et eller annet på strekkoden man kan se det på eller noe sånt nå? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også. Jeg tror, på ryggen så står det jo et nummer. Så, sånn, da Yes ga ut sitt album 90125, så var jo det faktisk nummeret på albumet. Sånn,
Ikke postnummeret til, Jason Priestley. Nei. Jeg hadde jo, eller jeg arvet jo, eller stjal en original litt forskjellige ting dette her. Vi skulle litt over hverandre hjemme hos oss i Sagen-familien. Jeg har stjert veldig mye av foreldrene mine. Og blant annet så stjal jeg, arvet fikk originalkassetten til Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Og den var fra 60-tallet? Ja, det var fra den tiden den kom. Originalkassett? Liksom. Ja. Så det er liksom ikke, det har ikke like stor verdi som LP tydeligvis har. Men jeg husker jeg ga da til den til hans sønnen til kusina vår, for han var så veldig Beatles. Ja, det tror jeg. Han var jo ekte fra den tiden, da. Det må jo ha noe mer verdi. Må jo vært. Jeg tipper kanskje vært. Nå skal ikke jeg si det, da. Hva vil du anslå at den har vært? Jeg vil ikke si noe, for da kan dere begynne å gjette på... Jeg sier hva jeg gjetter Sgt. Pepper-kassetten fra originalkassetten er verdt. Med litt bulkete sånn teip på selve kassetten, ja, men, på grunn av fuktighet. Ja, for den har ligget i bilen, og der går det opp og ned med fuktighet. Ja, det var en bruksgjenstand. Det var ikke noe sånn som at vi tok vare på den og rammet den og sånn. Nei. Jeg ville anslått den i pris til mellom 300 og 400 kroner. Ja. Ikke mer, nei. Nei, jeg tror ikke mer. Nei, det er en kassett, tross alt. Jeg må innrømme at jeg stjål en ting, jeg også. Av mine foreldre? Nei, av mine foreldre, eller av min far. Den norsk jazz samleboksen som står i vinduet på vårt kontor. Ja, den der, ja. Den har du tatt med deg hjem en gang? Nei, jeg har ikke det. Den ga jeg til min far i hans 50-årsdag. Ja, men, det begynner å bli mange herrer. Ja, det er jo i hvert fall 30 år siden. Ja. Flere år, kanskje det er derfor du har blitt rammet av så mye ulykke i livet, fordi du nettopp tok tilbake en gave som du hadde gitt. At Gud har straffet meg, Gud har straffet deg. Han er jo prest også. Og Jesus også? Ja. Det er nesten det samme. Jeg synes ikke det. Det er ikke tre, jeg tror, den hellige treenighet. Nei, det mener ikke jeg. Jeg mener at Hellige Ånd og Gud, det er det samme. Ja, men Jesus er litt annerledes. Det er litt annerledes. Jeg tror Hellige Ånd var en due, eller noe sånt. Hellige Ånd kan personifiseres eller duifiseres ved en due. Det kan du gjøre, men det er en ånd. Det heter jo ånd. Ja, det gjør det. Men Abbey Road-albumet til The Beatles, altså, det er der hvor de går over den fotgjengerovergangen, og så er det en boble i bakgrunnen der. Legendary. Var ikke det noe signal? Nei, jeg skal ikke se. Men var ikke det en sånn et hint om at Paul McCartney var død? Nei, det var Magical Mystery Tour. Hva med White Album? Jeg trodde det var hintet. Nei, for jeg tror dette er ikke pils på P1, men vi har ikke så mye oversikt. Shut up. Vi har ikke så oversikt over Beatles historie, men jeg tror det var fra Magical Mystery Tour, for da på albumet der så har de på seg masker, mens den eneste som har fulldekkende maske, det er da det de tror er Paul McCartney, og ut fra det så stammet det... Nei, jeg blander. Det er feil. Fordi der synger de om Walrus og han, ja, faen, nei, dette, ja, det er litt pilsaktig, men det er ikke helt pils uten facts. Følelsesbasert pils. Men det var, jeg skulle bare spørre om, har du regnet dette om til norske Walrus kroner? Walrus was Paul, ja. Jeg tror du bare gir oss der, jeg tror ikke vi kommer. Ja, jeg har rennet om til, eller det gjorde da eBay gjorde det av seg selv. Hvordan vet du hva det koster? Har den blitt solgt? Nei, men det er utsalgsprisen. Så det er noe helt annet enn for en markedspris? Dette er altså fast pris, det er ikke noe sånn budgreier på dette her. Åja, så den er, du kan bare kjøpe den til en pris? Du kan kjøpe den til en pris, men selvfølgelig hvis, i det det begynner å bli en budrunde på det. La oss si det er minsteprisen da. Ja, det er det, og jeg vil bare si, jeg er veldig opptatt av presisjon, og markedspris og minstepris i en budrunde er ikke det samme, for den har for, tross alt ikke blitt omsatt. Nei, jeg skjønner det. Unnskyld. Jeg er glad du sier unnskyld i hvert fall. Ja. Det er utgangsprisen, men det står her list price, også or best offer. Og det er, jeg kan fortelle også hvor mye det er i shipping. Men betyr det at selger er villig til å selge for minstepris? Ja, det må han jo være. Nei, så enkelt er ikke, så enkelt er ikke verden. Er det sant? Så enkelt er ikke verden. Han har, er ikke sikkert han har plikt til å selge, sånn som når du selger boligen din, så kan du... Ja, for da føler du plikt til å selge. Nå føler jeg meg dum. Nå føler jeg meg dum. Nå føler jeg at jeg driter meg ut. Da er jeg bare unnskyld på vegne av meg selv og hele, altså min slektstre bakover. Men jeg skal prøve å finne, komme til bunns i hva slags pris dette er. Ja, jeg kjøpte her nylig bare et spisebord på Finn, og det var lagt ut for 1000 kroner. Men da har du 2000 kroner for det, så kanskje er jeg som er idiot. Jeg kan ikke gå til denne. Dette her er Stone Roses og Fool's Gold, hvertfall. Radioresepsjon NRK P13. Brakke, kirke, klokke, dansesko og pil. Brukt sykebil. Hijab, hest, runke, klut, vaske, fat og stil. På tur til Kiel. Hva koster det, hva koster det, hva koster det, min venn? Ikke
vær i tvil. Abbey Road er det sist innspilte albumet til The Beatles, men det nest siste som ble utgitt. Ifølge noen kritikere er det det beste albumet som The Beatles skapte. Det ble utgitt 26. september 1969 i Storbritannia og 1. oktober 1969 i USA. Det ble produsert og orkestrert av George Martin for Apple Records. Ja da, og inneholder klassikere som Come Together, Something, Maxwell Silverhammer, husker du den da? Nei, husker du ikke Bang Bang? Det er morsomt, morsomt dreper alle folk med en sånn liten sølvhammer. Oh, ja. En leken låt. Så har du Octopus's Garden, hvis det er lov å si. Og så har du Here Comes the Sun. Octopus's Garden, den synes jeg er et av de svakere sporene, kanskje? Ja, men jeg liker hele albumet. Jeg synes det er fint. Carry That Weight, har du der, og så videre. Men synes du det er bedre enn Sgt. Pepper for å fortsette denne pilstråden fra den er, før? Den er tøff, den der, altså. Det tror jeg ikke den er, altså. Jeg synes den har på en måte, hva skal jeg si, nei, men jeg vet hva, jeg vet ikke. Du vil ikke avgi noe svar, det er alltid det morsomste for lyttere. Jeg sier nok at jeg har hørt mer på Sgt. Pepper enn jeg har hørt på Abbey Road, det har jeg. Ja. Ja. Og det får være et slags svar. Hva, ja, ja, ja. Har du hørt noe særlig på det? Jeg har hørt mer på Abbey Road enn Sgt. Pepper. Riktig. Ja, så derfor går min stemme til Abbey Road. Ja, og Tore? Jeg lander på Revolver, jeg. Å, oh, ja, av alle Beatles, ja. Ja, det er, sånn, ja. Er det ikke det vi driver med her? Nei, jeg tror det var de to satt opp mot hverandre. Ja, du har virket litt sånn da du sa det, Tore. Nei, ja, for jeg tror jeg ville sagt Revolver, og så kanskje Sgt. Pepper, og så ville jeg hatt denne helt der nede på tredje. Jeg vet ikke om jeg hadde hatt det. Hold nei. I hvert fall, så det var avtalt av meg, det beklager jeg. Jeg ville på en måte bare prøve å runde av den lille debatten her. Vi skal nemlig til... Så er det dildo? Jeg sa ikke dildo nå. Jeg sa ikke det. Det er fullstendig umotivert av meg å si dildo akkurat nå. Vi skal altså til en originalutgivelse midt ut 1969, altså. Og dette er et signert LP. Er det altså signert cover av alle? Nei, bare på McCartney, faktisk. Er det sant? Ja. Det er noe annet, ja. Ja, det er jo noe annet. Ja, det er jo noe annet. Ja. Han lever jo, det er ikke så stas. Men da får dere ta en kort, altså justere litt på prisen da, hvis dere vil gjøre det. Er det? Jeg tror ikke dere kan dele den på fire, det tror jeg ikke jeg hadde gjort. Har du regnet det om til norske kroner, var det sånn å forstå? eBay gjorde det av seg selv. Gjorde det seg selv. Og jeg vil da vite prisen på dette signerte albumet, altså på McCartney. Jeg vil også vite hva dere tror den andre gjetter på. Skal være en originalutgivelse fra 1969. Ja, og det er ganske greit grei pris. Det er en grei pris? Hva skal det bety? En veldig grei pris. Men er det en... Ja, for det er en rund pris, kanskje? Nei, absolutt ikke. Vil du gitt dette foran du, hvis du... Jeg vet ikke om jeg vil svare på det. Nei, nettopp. Vil du gitt dette foran du? Hva betyr det? Nei. Altså, hvis Bjørte lurer på om jeg ville gitt dette for dette albumet, og hvis jeg svarer på det, så gir det bort mye informasjon. Ja, men det er jo et litt interessant spørsmål. Svaret er interessert å vite det begge to? Ja. Svaret er nei. Jeg vil aldri i verden. Jeg er ikke sånn at jeg er autografer eller originaldritt. Jeg bruker Tidal, det vet du. Ja, men er det men hvis det hadde vært signert av alle i The Beatles, ville du da kunne gitt denne prisen for det? Nei. Jeg er ikke opptatt av det. Jeg er enig med deg, Stenner. La oss si da at Bjarte fyller 100 år og Beatles er hans favorittband. Ja. Vil du kunne kjøpt dette, kunne vi spleisa på det og kjøpt det til han i bursdaggave? Jeg tror ikke Bjarte hadde ønsket seg. Han vil jo bare champagne. Han vil ha champagne. Champagne, ja. Men nå sa jeg premissene ganske tydelig her. Han fyller 100 år, han elsker det Beatles. Ja, burde vi kjøpt champagne mer enn det Beatles? Ja, men burde vi kjøpt denne plata da? Nei, ikke hvis det står på invitasjonen at de vil ha champagne. Men i herrens navn! Jeg vet ikke hvor mye prisøkning og indeks sånn, og øker frem til Bjørte blir 100. Samme det, han fyller 100 år nå i morgen, og han elsker det Beatles, han hater champagne, han hovner opp innvendig. Ja, skal indeksjustere da prisen 150, til i morgen? 50 år frem til. Det er ikke 50 år frem til, det er i morgen. Det er, en hypotetisk spørsmål. Nei, så mye penger bruker jeg ikke. Så det er jævla dyrt, ja. Nei, det er ikke så dyrt, men jeg er ikke... Ja. Ok, la oss komme i gang. Ok, Tore, hva tror du Bjørte sier? Jeg har ikke begynt å jobbe med det. Er det sant? Jeg kan si det da. Jeg tror Tore sier... Vent litt da, jeg vil litt avgjørende hva du sier her. Ja, okay. Ja, selvfølgelig. Skal vi se. Nå skal jeg bare notere der. Ja, det var sant. Og jeg... Sånn. Ja, dette er god radio. Der er jeg ferdig. Nå kan jeg bare sette i gang. Ja. Vær så god, Tore. Jeg skal begynne, så kult. Jeg tror Bjørte tror at det koster 40 000 kroner. Mm. 40 000. Og jeg svarer senere på hva jeg tror. Hva tror du, Tore, tror det koster? Jeg tror Tore tror det koster 1800 kroner. 1800? Ja. 1800, altså. Okay.
Okay. Men jeg kunne kjøpte bursdagspresang selv om du ikke likte Beatles engang. Ja, men jeg tenkte tror du jeg er dum? Nei, men dette var jo basert på før denne samtalen dere hadde nå, om at det steiner seg at det var hørt. For du gjorde det før samtalen? Ja. Det er veldig morsomt, for det er jo det er to beløp som er langt fra hverandre. Det er veldig gøy. Hva tror du, Tore, at dette albumet koster? 30 000. Oh shit. Og hva sier du, Bjørtemann? 24 000. Kroner. Og det er en som er altså så sykt nærme. Og det er Bjørte. Er det sant? Og det er... Jeg kan fortelle prisen. Ja, jeg kan fortelle prisen. Ja. 23.132 kroner. Men Tore, du var ikke langt unna du, eller? Jeg var ikke det. Jeg var en taksør, jeg også. Ja, greit taksør, altså. Kjempegreit taksør. Tusen taksør. Ja, da skal du knipse. Vi glemmer å knipse folk på nesa. Vi glemte det i går å knipse. Hvorfor knipser han på nesa? Vi skal knipse han i går. Ja, men det er forsiktig av briller. Ah, du er gæren, skjøyta! Vi har brukt nok tid på hva koster det i dag. Det var kjempebra innsats av begge to. Og vi går videre til ny musikk her på NRK P13. Vi skal prøve å være et hyggelig program også. Ja, vi kan ikke alltid være like hyggelig. Fy faen, det er ekkel. Vær stille nå. Hva skal vi høre oss til da? Jeg får bare på vegne av redaksjonen beklage at det ble litt såpass usympatisk. Jeg har vært bare 37 år, det er bare til mitt forsvar. Jeg er bare 50. Det var jo. 50. Jeg kan ikke gå ut i helgen for grunn av dette. Jeg må holde meg inne. Altså, to helger fremover må jeg holde meg inne. Jeg skal inn uansett. Shit. Nei, jeg skal ut både fredag og lørdag. Ja, for det trenger vi å vite nå. Vi er et hyggelig radioprogram. Vi skal få høre NRK P13. Oppdag din nye favorittkanal. Du hørte Weezer her på NRK P13, og sangen, ja, den heter Weekend Woman. Du hører på Lettbeint underholdningsmagasinet NRK, nei, Radioresepsjonen heter det. Ja. Og jeg må bare nå, altså, jeg synes det ble for usympatisk i sted. Ja, det beklager. Og jeg kastet meg på slutten her og introduserte Weezer på en ubehagelig måte. Men det ble, vi ble litt for revet med, det er på en måte gøy her for oss. Jeg vet ikke om det kommer over. Jeg håper det kommer over, men jeg vil bare si at vi prøver også å være et hyggelig radioprogram som alle kan nyte og kose seg med. Og noen ganger så glemmer vi at rødlyset er på og at vi har sending. Ja, vi har det kan være at det skjedde i sted. Vi har så høyt volym på produksjonen, altså at vi produserer så mye radio, at jeg har ikke noe problem med å koste på meg å være utrolig usympatisk en gang i ny og ned. Nei. Okay. Bjørte, hva synes du? Du som på en måte er det mest sympatiske av oss sånn utad, hvertfall. Ja, men jeg synes det er litt gøy, sånn som kanskje Tore synes også, at en eller annen gang så må det være lov å vise skyggesiden sin. Ja. Men jeg har av og til selvfølgelig litt sånn ansvar, kanskje det er jeg som den eldste bør roe ned dette her, men så klarer det ikke. Av og til så blir jeg så revet med at jeg tenker at jeg blir kanskje den verste av dere alle. At det blir bare... Av oss alle. Men du er jo ikke noen fyr som tar... Av dere alle. Men det er greit, alt er lov å si her. Men du har vel såpass selvinsikt at du vet at du i nesten ingen situasjoner er den personen som tar ansvar. Hjemme så er det kona di som kjører bil, som pusser opp, som tar avgjørelse, betaler regninger og sånne ting. Og her på jobb så har du aldri vært noe mellomlederskikkelse. Så hvorfor skulle jeg plutselig ta ansvar her i studio? Det er ingen som forventer heller. Det er egentlig min oppgave da som programleder å liksom sy ting litt sammen og holde dere litt i tømmene, som det heter. Har du noen gang fått tilbud om å bli noen slags mellomleder her i NRK? Jeg ble spurt på de 3-4 første medarbeidersamtalene de par første årene jeg var her, så ble jeg spurt om jeg hadde ambisjon om å bli noe mellomleder, eller kunne tenkt meg. Og da, hva sa du da? Nei, glem det. Jeg trodde du sa, nei! Men var det da, ante de egentlig hva de spurte, altså spurte de om du hadde lyst til å bli det, eller om du hadde ambisjoner om å bli det? Jeg tror vel de hadde, nei, hva er forskjellen på det? Ja, hvis du har ambisjoner om å bli det, så vil du faktisk bli det, og lyst til å bli det er akkurat det samme. Jeg tror det er veldig bra. Jeg tror det er veldig bra at du ikke hadde ambisjoner om det, for det er jo nok av mellomledere i NRK som ikke er flinke nok i jobben sin, men som på en måte har ambisjoner. Så det er jo en veldig dårlig, eller en bra, eller en dårlig mismatch. Og det tror jeg skjer også ute i ikke statlige bedrifter også. Ja, men der får du ikke beholde jobben så lenge. Nei, for det skal du måles på resultater, og det skal du ikke her. Her skal du bare måles på om du gjør en grei jobb, og
kriteriene, de er ikke eksisterende. Og jeg vil jo bare også si at jeg tror, hvis du først har fått jobb i NRK, så tror jeg alle skal klare å bli mellomledere eller toppledere. Faktisk, faktisk. Har dere blitt spurt? Ja, litt sånn første par medarbeidssamtalene, så sa jeg bare, ikke spørre om det mer. Nei, jeg kommer aldri til å ha lyst til å jobbe bak, i bakgrunnen, og ha noe ansvar for noen andre, personalansvar. Altså, jeg kan jobbe i bakgrunnen, men ikke ansvar. Ja, det er egentlig det perfekte for deg. Det er litt sånn du har det nå egentlig, på en måte. Det er jo ikke bakgrunnen, men du har ikke noe ansvar. Og sånn sett da, er du litt om bakgrunnsfigur. Jeg har aldri blitt spurt på noen av mine. Nei, så jeg vet ikke hvordan jeg skal tolke det. Nei. Men det er bare deilig å slippe å si nei. Helt streit, helt streit. Vi kikker i gang dilemmaspalten da. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjonen. Hei! Da er det tid for dilemmas igjen, og vi har som vanlig fått inn utrolig mange e-poster. Altså, det er snakk om 200-250 e-poster. Det får vi inn hver torsdag i den størrelsesorden. Vi velger ut de vi kanskje har best følelse for, og leverer de på lufta, så diskuterer vi. Kan jeg få begynne? Ja. Ja, det kom en e-post her fra Don Felipe, født i Syden. Han holder til i Bergen, i Torlbod-almenningen. Han spør følgende. Banke kona og alle vet det, eller bli banket av kona og ingen vet det? Banke kona og alle vet det? Ja. Altså, du er en konemishandler, og det er forferdelig trist det som skjer i den familien bak de fire veggene og sånne ting. Ja. Sladreslasken går i området. I området, ja. Ja. Ellers er det da kona banker deg, men ingen får vite om det, var det det? Ja. Ja. Og det, jo, det siste der jo, kan jo være tøft nok og ydmykende, og du får jo mye bank da. Ja. Synes du det er mer ydmykende for en mann å bli banket opp av en kvinne enn for en kvinne å bli banket opp av en mann? Sier jeg en gang til. Synes du det er mer ydmykende å være mann og bli banket opp av en kvinne enn å være kvinne og bli banket opp av en mann? Nei, det er ikke mer. Ikke mer. Er det fordi du ikke tør å si ja? Nei, det er vel ikke ydmykende begge deler. Det er kjempeydmykende begge deler. Ja, ydmykende, altså. Men det er jo også... jeg synes for meg er det ganske tydelig. Jeg er veldig... Er det så tydelig? Så spennende. Ja, for meg, jeg synes det er veldig tydelig. For jeg ville aldri lagt hånd på en kvinne på den måten. Nei, sånn, du er så galant. Og jeg tenker også, selv om dette er veldig ufeministisk av meg å si, at jeg tåler litt mer enn damer. Du får så mye blåmerker og sånn. Ja. Så jeg kan ta det. Jeg takler det bedre, både fysisk og psykisk, tror jeg, å bli banket opp. Og så er det deilig at ingen får vite noe om det, at det kan bare skje. Det er litt deilig, faktisk. Men du kan du skriker etter, og du vil så gjerne at folk skal få vite om det. Du klarer ikke å si det selv, at det er bakt inn i dilemma her også, at du har noen traumer som følger det. Ja, det er jo forferdelig forhold å leve i, og det er ikke noe bedre for mannen som blir banket opp sånn psykisk, tror jeg. Jeg tror det er veldig tøft å være på. Men du tar en neve for landet, du, rett og slett? Jeg tar en neve og en pinne for landet, akkurat som Fredrik Kalas. Ja, det tror jeg kanskje jeg hadde begynt å ta ekstra mye pinner for å døve smertene. Ja. Jeg tar jo blodfortynne etter hjerneslaget, sånn at blåflekker blir veldig fremtredende og tydelige hos meg. Sånn at det kommer til å, i hvert fall etter hvert, begynne å gå rykter om at jeg lever under vanskelige forhold, fordi at blåmerkene kommer til å synes veldig godt. Ja, og hva skal du si da hvis noen spør, har du det bra hjemme? Ja da, det går fint. Ja, okay, altså. Jeg bare ramlet ned en trapp, eller fikk en dør i fjeset, eller noe sånt. Ja, sånn, hvorfor er det ingen som tror på dør i fjeset? I virksomheten om Hollywood har bestemt at det med å få dør i fjeset, det er lik å bli slått av samboeren. Er det en kode kanskje man sender? Ja, kanskje, det vet jeg ikke. Men det å få en dør i fjeset, det er så sjelden skjer. Jeg har aldri vært i noen nestenulykker heller, hvor jeg holdt på å få en dør i fjeset. Det har jeg gjort. Har du det? Det er da hvis du bare sånn der, ok, jeg bare gjør det, så har du kanskje hodet et annet sted, altså du har i overført betydning da, og så river du opp døra, så kan den fort, shit, det var rett og slett huet mitt. Nei, det har jeg aldri opplevd. Nei, det er kanskje, men kanskje det rett og slett er kodespråk for at jeg blir banket hjemme, at man egentlig skal sende en bekymringsmelding. Litt det samme som turer i skog og mark er en kode for SM6 i kontaktannonsen. Det synes jeg er rart, for det er på en måte som å bruke noe veldig vanlig som en kode for noe annet. Som er, jeg er veldig glad i mat, det betyr at du er en kåt jævel. Ja. Altså, skjønner du, det er vanskelig å bruke noe så alminnelig til noe så spesielt. Ja. Nei, jeg går nok for... Har begge valgt? Jeg tror jeg går for å bli banker i går. Du kan jo ikke si noe annet, egentlig. Nei, jeg kan jo faktisk ikke det. Så jeg tar og blir banket selv, men jeg tar gjerne og gir en tilbake. Igjen, ja. Du tar igjen, ja. Det er litt på siden av dilemma, men jeg kommer nok til å ta igjen i motsetning til dere. Ja, nei, jeg bare ligger der. Jeg bare krøller meg sammen som en reke. Ja, som en reke. Sparket og slått. Ja.
Jeg skal ta en annen innsendelse her, ja, som kommer fra Eirik Rinnan. Hei, Rinnan. Hei, hei, hei. Det er belastet etternavn, altså. Ja, det er belastet, men jeg synes det er gøtsig å holde på det også. Ja. Hvis, hvis mamma og pappa hadde hett Hitler, for eksempel, så ville jeg også hete Hitler. Fordi da ville jeg... Tore Hitler. Ja, Tore Hitler, eller Dag Tore Hitler, som jeg egentlig skulle hete. Og så prøvd å gjøre en så god jobb med å rydde opp i den merkevaren at hele verden ville forbundet Hitler med noe godt etter at jeg gikk bort. Ja, det har jobbet og vært et godt menneske. Det skulle vært min misjon i livet, rett og slett. Og, det hadde ikke fungert så bra hvis du hadde hett det nå, så hadde ikke du vært en sånn misjonær for å vaske, rengjøre det Hitler-navnet. Nei, jeg er nok ikke noe god. Jeg smusser vel heller til Sagen-navnet enn jeg renser Hitler-navnet, for å si det på den måten. Men Rinnan, han står i det last og brast, og han skriver ha bare 1000 skritt igjen å gå før du dør, eller ha bare 1000 ord igjen å snakke før du dør. Og jeg har jo sittet og tenkt litt her under når musikken har blitt spilt, for jeg leste dette ganske tidlig, og det var jo da dette med 1000 skritt lar seg jo løse ganske greit hvis du setter deg i en rullestol. Ja. Da vil du kanskje klare deg i ganske mange år, altså. Og man har jo tilrettelagt ganske mye for rullestol, i hvert fall her i Skandinavia og i Vesten. Mens dette har 1000 ord igjen å snakke, så kunne jeg da for eksempel da satset på å bare chatte, eller, men det er litt... Da måtte du bytte deg ut i dette programmet da, Tore. Jo, men jeg kunne jo blitt en sånn fyr som hadde et eller annet hjelpemiddel som hjalp meg å prate. Så egentlig har jeg gjort om hele dilemmaet. Stephen Hawking-aktig? Ja, bare ikke så veldig datatet. Jeg Nei, det er litt bedre i stemmebehandler. Ja, det går sagt, altså. For Amiga 500 hadde jo en grei sånn talefunksjon. Jeg synes den ligner veldig på Hawking, men... Ja, ok, men nå er jo, altså, jeg er jo enda bedre nå. Jeg må jo være bedre nå. Ja, men ikke Hawking. Han har jo fortsatt den der... Han burde kjøpe seg en ny maskin. Han trenger en ny maskin, og det får han jo sikkert av velferdsstaten i Storbritannia også. Det er ganske rause der. Ja. Men så egentlig så ble dette dilemma sitte i rullestol eller ikke kunne prate. Ja. Var det jeg landet på. Ja, og da går jeg også for å sitte i rullestol. Jeg er jo glad i å sitte. Ja, jeg sitter, ligger, slanger meg rundt. Jeg er jo glad i det. Ja. Så det for meg blir det ganske enkelt, altså. Ja. Og det å kommunisere er viktig. Ja, jeg er jo veldig glad i å prate også. Så det, det er du ikke? Jo, jeg er jo det. Okay. Jeg synes det er rart at du skal bestemme hva jeg er glad i. Hvis jeg sier jeg er glad i romper, sier du nei, du liker pupper. Jeg visste ikke at du var... Du er jo en sånn som blir glad av å ikke sitte ved siden av noen du kjenner på flyet, fordi du kan ha litt tid for deg selv. Ja, men det handler ikke så mye om at jeg ikke er glad i å prate, men at jeg ikke er glad i dem. Ja, hvis jeg sitter ved siden av for eksempel Kofi Annan, så ville jeg prate som en foss, eller i hvert fall lyttet som en foss. Hvorfor ikke velge FNs generalsekretær som sitter nå? For jeg føler han har så mye å gjøre. Banki, han har masse å gjøre, foredrag som skal forberedes, taler som skal skrives. Jeg tror det er mye kulere å prate med Kofi Annan. Det tror jeg, han virker mer utadvent og hyggelig. Og, ja. Synes jeg stas at han er svart? Jeg synes det er på en måte mer... Jeg synes det er kult at Banki er gul. Jeg synes det er kulere at Kofi er svart enn at Banki er gul. Det er nesten tendert til rasisme. Ja, det kan du godt si, men det tror jeg Kofi tåler. Ja. Eller Banki. Eller Banki. Jeg føler at svart rasisme er vanligere enn gul. Den gul greien tar seg. Tror du det? Tror du det er mer gul rasisme enn svart rasisme? Nei, ikke så sikkert. Jeg tror det er mer svart. Svart, ja. Skal jeg ærlig, altså. Ja, hva går du for? Jeg går nok for å sitte i rullestol. Ja, tre på rullestol. Du klarer også kjempegodt. Ja. Da skal vi tar du en til, Bjørte? Nei, det gjør han ikke. Han tar en pause. Nå tar vi en pause. Åh, jeg har jo mistet litt sånn tidssans. Altså. Ja, ok. Tittlegg, sånn heter det. Ja, vi kan godt høre den Red Hot Chili Peppers låta nå, altså. Radioresepsjon. NRK P13. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Jeg synes det var litt vanskelig i dag å finne dilemmaer i denne rikholdige innboksen vår. Men det eneste jeg har funnet er to dilemmaer. Og det ene er, skal du høre det ene dilemmaet? Ja. Det ene dilemma er gifte deg med Mick Jagger eller Keith Richards. Det er fra Anders. Kjempebra dilemma. Ja, var det det? Okay, ja, det er fint. Ja. Ja, det er sendt fra hans Commodore 64. Husk på det, Steiner, at et hvert dilemma som er godt balansert er et godt dilemma. Du har helt rett, Tore. Om det så er brød eller lumpe, så synes jeg det er et skikkelig godt dilemma. Ja.
Jeg mener, husk at Mick Jagger har bursdag på samme dag som meg, så det ville vært kult å feire bursdag sammen da. Hvis du er gift, ja. Ja, du skal være gift med han. Ja, du må følge med da. Gift, gifte deg med Mick Jagger eller Keith Richards, som han kaller det. Men jeg synes ikke det er noe dårlig argument for å velge vel, Mick Jagger, fordi de er begge sånne pløsete gamle menn, så rent Mick Jagger så pløsete her? Superpløsete! Er det sant? Jeg kan, kan bare putte masse penner inn mellom rynkene hans, hvis du skjønner hva jeg mener. Det er jo to men jeg har jo sett Rolling Stones live her i Telenor Arena for et par år siden. Det er ikke jo, det var, men det var storskjerm da. Ja, jo da. Han kom ganske nært fjeset til både Keith og Mick der, altså. Ja. Var det relativt kjedelig, eller? Det var helt fantastisk. Åh, var det det, ja? Hæ, hvorfor skulle du si at det var kjedelig? Nei, jeg synes jeg ser Rolling Stones, synes jeg var et sånt skrangleband. Jeg kunne aldri tenkt meg. Nå får du bare ta deg en liten... Ta deg en bolle. Ja, ta deg en bolle. Ja, ok, ok. Ja, jeg har sett Rolling Stones på Valle Hovind. Ja. Ganske så gøy. Ja, jeg synes det var helt utrolig gøy. Ja, men så kult, helt fantastisk. Men synes du det er gøy når de spiller Midnight Rambler over 17 minutter? Det synes jeg ble litt kjedelig. Jeg vet ikke om de gjorde det på den konserten. Men i hvert fall så synes jeg jo både Keith Richards og Mick Jagger er to ekstremt sexy menn. Ja, jeg er enig. Han, ikke sant, med sneipen og alle disse kjedene og sånt, Keith Richards også. Og på gitar og det. Jeg vet ikke om han spiller de soloene selv lenger. Han er jo ikke noen solo-gitarrist, Keith Richards, heller. Han spiller stort sett rytmen, så vidt jeg har forstått. Han har alt for tjukke fingre til å klare å spille solo-gitar. Han ringer oss drit. Ja. Men Mick Jagger er jo et spretten fyr. Veldig spretten. Ja. Han virker veldig snill. Som en veldig sympatisk fyr på Instagram. Jeg følger han der. Ja, men alle som tok dop tidlig i livet blir snille på slutten av livet. Det er ikke det en regel uten unntak? Jo, de som tok dop og var mye utro og lå med alle og hadde alle kjønnssykdommer, har en tendens til å bli veldig snille mot slutten av livet. Mm. Shit, så da må vi tenke på det da, at vi kan få kjønnssykdommer og få dødd ut i kroppen. Ja, men det er vel en fare for at han kan være utro mot Bjørte i et år. Selv om de bursdag på samme dag, det er ikke noe sånn at de ikke er utro. Ja, kanskje det er det som gjør at de bindes ekstra godt sammen, at Bjørte og Mick blir liksom, vet du hva, jeg skal aldri være utro med deg, vi har bursdag på samme dag. Ja. Jeg ser hvilket dødsdig å ha bursdag på samme dag. Man utveksler gaver, punktum finale. Ja, så slipper det å bli sånn, holdt jeg på å si, da slipper man at det blir sånn jentefest, guttefest på bursdagene, men det blir jo guttefest da. Jeg tar nok Keith Richards, det er litt fordi jeg synes at det er kult å spille gitar. Kanskje han kan lære meg noen grep jeg ikke kan, eller... Han kan sikkert flere grep enn deg, tror jeg. Ja, jeg kan ganske mange grep, altså. Tror du kan like mange grep som Keith Richards? Det jeg ikke kan, Steiner, det er på en måte oppskriften på hvordan du definerer et grep. Sånn, hvis jeg bare tar et sted, så er det jo et eller annet for grep, utifra reglene av gitarspillet. Ja, alle ting må være et eller annet for grep. Ja, men så det er det at du kan egentlig mange grep, men du vet ikke hvilke grep det er. Jeg har på en måte pugget grepene, mens Keith, han kan finne ut av grepene. Ja, for du kan sitte der, ok, Keith, hvis jeg gjør sånn, så bare slenger du fingrene over av planka, liksom. Ja, bare, giss meg 7-3-2-9. Ja, ikke sant? Ja. Jeg synes jeg går nok for Mick Jagger, fordi han jeg bare liker han litt bedre. Ja, men du er litt frontfigur i Radioresepsjonen. Han er frontfigur i Rolling Stones. Så det passer ganske bra. Sånn, litt, sånn sett passer han litt dårlig med deg. Men sånn sett jeg kommer til Charlie Watts, jeg da. Ja. Men det er, jeg tenker sånn, jeg og Mick, jeg tror Mick, han er jo ganske tynn, så det blir litt sånn rart par. Sånn sett. Ja, men, oi, der kommer han tynn og han der, ja. Jeg synes ofte at motsetninger kan være litt så bra som... Ja, de sier jo det. De sier jo det skal være. Men jeg tror ikke noe på det sånn egentlig. Jeg tror ikke at jo mer forskjellige to mennesker er, jo bedre er de egnet til å være sammen. Jeg tror jo likere de er, jo bedre er de egnet til å være sammen. Nei, jeg tror det. Man kan ikke ta alle naturlover og overføre de til kjærlighetslivet. Så enkelt er det rett og slett. Så du går for Mick Jagger. Mick Jagger. Eventuelt, altså subsidiert Charlie Watts. Ja, men han er ikke med her. Nei, men jeg tar Keith Richards, definitivt. Keith Richards. Jeg tar Mick Jagger, 2 på Mick og 1 på Keith. Ja, okay. La meg ta et innsendelse her som kanskje er sendt inn av en ung gutt. Det ville ikke overraske meg. Okay. Men det er likevel noe man må ta stilling til, og man må bare legge godvilje litt til, og han har... Hva heter gutten? Han heter Kristoffer. Hei, Kristoffer. Han skriver president Donald Trump, eller president Donald Duck. Det er jo et veldig barnslig, det er veldig barnslig. Ja, veldig kanskje barnslig, ja. Første gang man hører om Donald Trump, så springer jo tankene til Donald Duck. Ja, jeg gjør det fortsatt, egentlig. Jeg gjør det, egentlig. Det flater seg nebb, og den oransje fargen går igjen hos begge. Ja, men når du ser det der tennisbildet, så har du en ganske svær rundt hofta der. Ja, han er svær. Han ligner litt på Donald. Ja, litt sånn fjæraktig rumpe, eller ikke fjæraktig er den kanskje ikke, men han har en ganske lik rumpe. Ja, Donald da, med sine holdninger, altså det er ikke sånn at det er en ann her,
Det er ikke en ann. Det er, okay. Det er Donald som vi kjenner han fra populærkulturen, fra bladene, fra filmene. Han er på en måte en litt nevrotisk type som er litt, litt uintelligent. Ja, han har veldig temperament at han fyker opp og blir sint og sånt, og det har jo den andre Donalden også. Snakker han for noe? Ja, det er kjempeflinkt! Jeg må jo nesten legge til grunn at han gjør det. Ja, for jeg, men det er mulig å forstå det, i hvert fall i den svenske Disney-stemmen, så hører jeg faktisk hva det er han sier. Og ja. Den engelske. Ja. Det er kanskje litt kjedelig svar, men jeg vil nok faktisk velge Donald Trump. Nei, for hvorfor det? Ja. Fordi han er et menneske. Jeg skjønner ikke at en animert tegneseriefigur han kan være president i USA. Vi gjør litt om på det. Okay. Og det er at, Donald Duck. Ja, det er Donald Duck tatt alle egenskaper gjennom alt han har vært med på, som han henter ut alt som han har sagt og gjort i Donald opp igjennom, og så er det en person med en sånn maskottaktig greie som er president. Jeg husker ikke alle egenskapene heller. Han er blant annet i et blad, så er han gartner, er veldig flink til å klippe sånne busker og sånne om. Klassikers, den er god, altså! Men hva slags egenskap er det å ha med seg inn i presidentvervet? Nei, men han er, at han er høy på orden, kanskje, at han har god ordenssans, ja, og kanskje han er estetisk også? Ja, det skjærer seg jo veldig på slutten, som det ofte gjør. Hva skjer da egentlig? Ja, jeg tror han blir sånn stormannskal og skal lage noen veldig flotte greier, og så bare går alt i helsike. En annen gang som jeg synes er kanskje hvor jeg synes at Donald-forfatterne har tatt seg litt for store friheter, det er når han slår huet sitt og får ekstrem luktesans, og brukes da som hund i politiet, selv om han er en ann, og politiet er jo selv hund. Er det sant? Og han da snuser opp den ene kriminelle etter den andre, og så slår han huet sitt til slutt på slutten, og da mister han luktesansen, ja. Og vipps, er den historien over. Det synes jeg blir, det ble for dumt. Det ble for dumt. Selv i Andeby så er dette for søkt. Men tenk deg hvor mange historier de skal lage, da, stakkars, altså Donald Duck-forfatterne. Nei, men det er klart, Donald Duck har jo utrolig mye erfaring, han er veldig kunnskapsrik, han har mye ting han har opplevd gjennom livet. Kanskje enda mer enn Donald Trump, så jeg snur litt på det, og jeg gir meg på det, og jeg sier Donald Duck. Ja, det er jo litt av grunnen til at Donald Duck, han er egoistisk, men han er god på bunn, han skjønner noe han har vel tenkt først og fremst på seg selv, for han klarer å ta godt vare på Ole Doffen, selv om det bare er nevøen hans, så det er ren godhet, han hadde ikke trengt det kunne barnevernet eller andrevernet tatt seg. Jeg har sittet og hørt på den interessante debatten, så jeg går nok for Donald Trump, jeg altså. Ja, jeg hørte han i noen utdrag fra State of the Union, altså denne årlige talen. Det var ikke så gærent når han først leser det som står i teleprompteren, skjønner du? Nei. Så går det bra med finansmarkedet, i hvert fall ganske greit. Ja, ja da. Nei, jeg går for Donald Trump, jeg også. Nei, jeg går for Donald Duck. Jeg går for Donald Duck. To på Duck og en på Trump? Ja. Ja. Nå tar vi en sang. Det gjør vi. Gjør vi ikke det? Vi skal til den fine honningbarna-sangen, den som er sånn, ja, den er ganske rockete da. Penthouse, perfekt. Radioresepsjon NRK P13. Lenny Kravitz og American Woman i RR på NRK P13, og vi sitter her fortsatt og nipper til drinkene som vi snakket om innledningsvis. Jeg har faktisk kommet meg gjennom eggelikøren, baconlikøren og tomatbunnenlikøren, men jeg har råstekt potetlikør, pølsesnabblikør og ketchuplikøren igjen. Ja, fin den der, altså. Ja, den synes jeg var... Vi må ikke glemme det at vi fortsatt sitter og drikker det vi introduserte. Jeg kan bare si at jeg er ikke helt sikker på at jeg ikke har tatt eggelikør, baconlikør og et annet likør. Altså, ikke for å skryte, nei, men det tror jeg faktisk jeg har, og det er ikke så lenge siden. For i dag, så var, som jeg sa til Bjørte på kontoret, du var jo ute og dreit eller noe sånt, Tore, akkurat nå har vi, da vi snakket om det der. Så da er jeg først. Unnskyld. Ikke meningen å si. Du rikstekne radio. Tømte ryggen her, nå skal jeg si. Unnskyld. Du forlot ekskrementene forlate kroppen. Ja, ja, ja. Basset, eller hva skal jeg kalle det? Basset. Men i hvert fall så... Så sa jeg til Bjørte, du, og det var første gang jeg da planla på kontoret hva jeg skulle si, hva slags likør eller hva slags drikke jeg skulle ha på The Mouse and the Donkey. Og så spurte jeg Bjørte, har du hatt egglikør, baconlikør og så videre likør? Og da sa du, nei, det kan ikke jeg huske at jeg har hatt. Men så glemte jeg da å spørre deg, Tore. Ja, ja. For jeg er ganske sikker på det at jeg har hatt. Men du har ikke hatt råstekt potetlikør? Nei, jeg kjørte ikke hele rekka da, kun tre. Jeg tar alltid bare tre. Jeg orker ikke å bygge ut noe særlig mer enn tre. Og da var det egg, bacon og en eller annen, kanskje appelsin eller et eller annet sånn annet som man spiser til frokost. Ikke brød, brødlikør. Ikke brød, for jeg synes ikke brød, det spiser du ikke bare til frokost. Men du spiser jo for eksempel, drikker aldri appelsinjuice til middag. Nei, men kanskje pannekakelikør kunne det vært.
Pannekakker kunne vært. Ja, ja. Kunne, altså frokostpannekakkelikør. Frokostpannekakkelikør, ja. Ok. Vi skal snart til, til stavmikseren. Og det ble litt sånn stille nå plutselig, Tore. Er det, det er ikke likør i stavmikseren i dag? Nei, det er ikke likør i stavmikseren i dag. Jeg, nei, det vet jeg. Ja, jeg har kjøpt alle ingrediensene i Rosmarie, som er kioskens navn. Altså, ja. Det er ikke, altså, kioskens hun som daglig leder i kiosken heter Rosmarie også. Nei, kiosken heter Rosmarie. Ja, men hun heter jo Rosmarie, hun daglig leder. Ja, der er navnet på kiosken. Ja, for det er oppkalt det henne. Ja, det, det vil jeg tro. Ja. Men så hender det da at han kaffeautomatfyren står i kassa der også. Geir er det? Jeg lurer på meg, han heter Geir. Han har alltid sånn bladklader, han. Ja, han har bladklader, og så har han også da t-skjorter som han har fått i forbindelse med installasjon av kaffeautomater, som er sånn der House of Coffee-t-skjorte. Ja, det stemmer. Ja, det synes jeg er ganske kult. Det er en koselig fyr, altså. Det er en veldig hyggelig fyr. Og Rosmarie er også grei. Hun, hun er litt sånn, det er et veldig press på morgenen. Og for det er kaffebar også. Ja, kaffebar også. Du kjøper kaffe der, for du får bare vanlig sånn svart kaffe i kantina, men i Rosmarie så får du da altså, flat white, cortado, americano. Espresso. Ja, og så videre, og så videre, og så videre. Ja. Men hun virker ikke som hun stresser med å bli ferdig med å lage de kaffene. Det tar den tiden det tar. Ja. Derfor så kan det jo være, jeg har stått i 12 minutter i kø der. Mm. Ja, ja, nettopp. Men jeg tror det er riktig holdning jeg nå har, hvis hun skal ha et langt innholdsrikt liv, så ikke hold på å stresse. Det har hun sånt, hatt, hun har hatt et veldig innholdsrikt liv. Mannen hennes vant jo i tipping, var det ikke det? 500 000 i flakslåd. Ja. Mm, flakslåd var det. Jeg har vært da i Rosmarie, og der kjøpte jeg tre ingredienser, og i dag er det rett og slett kosetime i stavmikseren. Ja, er det det? Ja. Ja, i dag, altså, i dag tror jeg det blir altså, så godt at, jeg, at det er noe som McDonald's plutselig kunne lansert i forbindelse med OL i Pyeongchang eller sånn OL-drikke eller sånt noe. Ja, altså, noe sånn kunne du hatt i McFlurryen liksom? Ja, en sånn egen ny maskin som bare lager dette, for dette, jeg har så vidt smakt på det, bare, det var dødsgodt. Men det er jo, sånn, jeg så jo du gikk så hemmelighetsfullt med en pose og for, etter du hadde vært i Rosmarie, og da fikk jeg sånn følelse av at det heter jo det. Ja, ja, det. Og da fikk jeg så inntrykk at det var ikke noen flytende produkter. Nei, så bra. Nei, ja. Er det en dry mix liksom? Nei, den ble til slutt en helt vanlig stavmix. Ganske tjukt flytende greie. Ja. Fint blandet. En av ingrediensene var jeg redd for ikke skulle få ordentlig mix av, og det kan se rester av den her og der. Oh, det er ikke en veldig vanskelig mix. Nei. Hvis du er god i smaking. Ja. Og hvis du er glad i søtsaker, så er dette noe midt i blinket for deg. Det er jo flere her som er glad i søtsaker. Ja, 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 ja. Hvem er det som ikke er glad i søtsaker igjen? Men jeg skulle likt å vite. Ja, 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 bortsett fra sånn pakistansk konfekt, det synes jeg blir det blir for søtt. Det blir for søtt. Norske pakistanere vet selv at det blir litt for søtt for oss etniske nordmenn. Ja, det har jeg hørt. Sånn Wasim Sahid, han spiser ikke pakistansk godteri etter at han har blitt. Det tror jeg ikke. Han er jo assimilert, og da så er det annerledes med han. Ja, men jeg vil heller si supergodt integrert. Jeg vil si assimilert. Ja, men det er bare fordi du har blitt vranglært av en eller annen venstrevridd samfunnslærer på videregående. Ja, det er ikke noe gærent å være assimilert. Men de er i hvert fall klare over det. Via kona så har jeg hørt en som sa at det er for søtt det der pakistansk godteri. Og hun var pakistansk godteri. Kona til Wasim Sahid? Nei, jeg vil ikke si noe mer om det. Ja, men hvis Wasim hører på, kan ikke si om han synes norsk godteri er bedre enn pakistansk godteri da? Ja, jeg vil gjerne høre det. Vær ærlig. Wasim hører på, så send oss en e-post da. Ja, ok, vi skal smake på mixen. Jeg gleder meg veldig, siden den er så godt. Ja, så det skal vi gjøre straks etter neste låt. Ja, det blir Fie med låta Glu. 12.000 omdreininger. To vertikale skjæreblader. Hey! Mayonnaise. Pianet. Smør. Saus. Suppe. Puré. Radioresepsjons stavmikser. Da, hjertelig velkommen til Radioresepsjonens stavmikser, uke 19 og 18. Folk bryr seg ikke om hvilken uke det er, bare det er stavmikser. Tusen takk. Og i dag så skal dere gjette på en sweet mix som jeg har kjøpt i Rosmarie, stavmikset her på P13s kjøkken, og helt i to pappkrus, fordi Steinar og jeg tror at pappkrus krever mindre energi å lage enn plastkrus. Jeg tror det. Du sverger ut i plastkrus fordi du har ingen arvinger, Bjørte, som skal overta kloden vår, ja. Så du bruker det som krever mest energi, tror vi. Tror du at plast bruker mindre energi, altså tror du det er mindre søppel, altså mindre CO2-avtrykk av å drikke av plast, eller tror du at... Jeg tror det er riktig det som det er.
si at ja, det er bare, med, ja. Ja, nei, nei, men jeg, akkurat i dag så har jeg vært flink og drukket plast, nei, pappglass, ja, jeg også. Så jeg skal prøve å gjøre det fremover. Tusen takk. Ja. Det var en tanke på vegne av barna, ja, til Tore og meg. Det er spesielt deres barn jeg tenker på. Det er to harlinger og en våting som utgjør dagens mix, og det er rene, ganske rene gode ingredienser, så det er ikke noe sånn der kondom med kirsebærsmak. Det er ikke, skjønner du, det er ikke noe kødd. Det er rene, fine. Det er ikke grunnstoffer, dessverre. Nei. Det skulle jeg ønske. Hva er det for noe? Det skal jeg si. Hvor er miksen da? Jeg ser det ikke. Miksen er her, og dere får ikke lov å se den før dere kommer inn igjen. Dere får ikke lov å se før den kommer inn igjen. Ja, vi skal, shit, vi skal ut. Dere trekker dere ut av studio for at jeg skal snakke direkte til lytteren. Og lytteren, det er en mann mellom 36 og 37 år. Hva er det en mann mellom? Jeg føler at det er en mann på min egen alder. Kjernelytteren til P13. Ja, ja, det kan være. Det kan mann være. Eller kvinne mellom 30 og 40 år som er interessert i ny musikk og gammel musikk som ikke er helt mainstream. Men du får også god underholdning, prat innimellom. Alt det andre. I stavemiksen denne uken så er det panda, søt lakris, en sånn lang stang i rødt, hvit og svart, vet dere. Dere kjenner vel den. Folk som lever et normalt liv vet hvilken lakris jeg snakker om. Det er en søt, god lakris. Ur-lakrisen i Norge, kan du si, hvis den er laget i Norge. Jeg vet ikke hvor den er laget, men det er liksom en vanlig lakris. Du kommer ikke unna den lakrisen. I tillegg så har vi... Du må gå. Helt ordinær melkesjokolade fra Oslo-produsenten Freia, og det er en sånn, ikke den minste med sånn irriterende litt eventyr, men den som er hakket større enn den. En full sånn, en full lakris, og en halv flaske 0,33 med Coca-Cola. Kan jeg komme inn da? Ja, du har gledet deg ut. Det er morsomt. Det ser ikke lytterne. Jeg har gledet av det. Jeg hadde tatt hetta til en sånn NRK-jakke med pelsen foran, og så satt den opp på huet som han hatt. Det hadde jo en morsom effekt. Nei, han har kledd seg ut. Han har kledd seg ut som en mann i bar overkropp. Ja, nå er jeg faktisk ferdig. Jeg håper de fleste har fått det med seg. De tre ingrediensene. Nå skal dere få miksen utdelt her. Jeg har gjort det ganske elegant over i hver sin hvite kopp med en tilhørende stor superskje. Oi, det ser jo dritgodt ut! Ja, dette her skal... Dette synes jeg dere skal klare. Det ser ut som sjokolademors som ikke har stivnet enda. Det ser ut som sjokolademors som ikke har stivnet enda. Ja. Og den har jo stått i vindu. Karmen her nå i en, ja, det må vel være et par timer da. Oh my god. Oi, det var godt. Oi, men litt sånn voksen smak. Ja, det er litt sånn kompleks. Ja, så tenker jeg, hvis du hadde smakt, fått denne i en konfekteske i fast form, så tenkte jeg, oi, det var litt voksen smak. Da kan det hende at før McDonald's lanserer dette i forbindelse med Oli Pongchang som en egen sånn dessert, at de skal justere smaken litt, ta litt mindre av det ene. For jeg tror jeg skjønner hva det er som lager den voksne smaken. Det er det ikke noen tvil om. Er det søte greier? Veldig ja, det er jo søtt, det er veldig ja. Søtt. Men det er ikke pakistanersøtt, det er det ikke. Nei, ikke sant? Ikke, det klarer vi her i den vestlige verden. Vi blander sammen så mange søtte ting som blir pakistanersøtt. Men det nærmer seg pakistaner-godsak-søtt, det gjør det altså. Ja, dette er i grenseland til hva pakistanerne, selv pakistanerne orker. Ja, det flytende produktet her, kjøpte du det i Rosmarie? Jeg kjøpte det i Rosmarie. Er du sikker? Jeg sitter jo ikke her og ljuger. Det og det var alt å pakke inn i den hvite posen, ikke sant? Ja, jeg tok to bolleposer, hvis det, danskene synes vel det har vært morsomt, de danskene som hører på. Ja. For det er vel sleng for kondom det, ja. I Danmark, nei, tenker jeg. Nei, det er ikke det. Er det ikke det, nei? Bolleposer? Ja, bolleposer, ja. Da skjønner jeg. Hør, les hele artikkelen før du kommenterer, som vi sier på Facebook. Jeg tenkte jeg skulle arrestere deg selv, Tore, men så tok jeg litt en annen sekund ekstra. Bruk nepa, det er det han er til. Vet du hva nepe betyr på dansk? Nei. Det er noe enda grovere. Nepeposer, det er fem i dom, det da, kanskje. Kanskje? Det er kjempegodt, men jeg aner ikke hva det er. Jeg aner rett og slett ikke hva det er. Vi kan vel være enige, Bjørte, du og jeg, om at det er sjokolade oppi der. Ja, det er sjokolade oppi der. Men hvilke type sjokolade er det? Nei. Visste du at det var sjokolade oppi der? Er det en typisk sånn allergiprodukt oppi der? Altså? Nei, det er ikke noe allergi. Jeg er ikke noe glad i folk som har allergier eller er intolerante mot forskjellige stoffer, så det ville jeg aldri hatt oppi. Men jeg skjønner ikke hva som er flytende som du kan kjøpe i rosmarie. Nei, men husk på at kanskje rosmarie har mer enn det dere tror. Nå tror jeg kanskje ja, rosmarie er ikke helt ute å kjøre. Så du kan klare deg fint bare med rosmarie hvis du skal kjøpe for eksempel godteri til en lørdag kveld. Men hvor lenge tror du hadde overlevd bare på å spise produkter fra rosmaries kiosk? Hvis jeg skal gjette, mellom 70 og 75 år.
Ja, men nå tenker jeg, hvis det blir atomkrig nå, du, ja, nå bare, ja, du, er 42 du har bare de varene år. Som er der akkurat nå. Ja, nei, jeg gjetter en 10-15 år. Wow. Nei, jeg trekker det tilbake. Ja. Så mye er det jo ikke der, faktisk. Og så blir det jo dårlig også. Kanskje en 4-5 år, da. Men det er noen konfektaktige greier oppi her. Ja, stedet, bra, Bjørte! Sånn, ja. Er det sant? Jeg synes det er, ja, det er altså bra, men det er ikke en ingrediens som er veldig mye i konfekt, altså, men den kan opptre i konfekt, men det er ikke noe man forbinder med konfekt. Konfekt for meg, det er nougat. Det er konfekt for meg. Er det ikke nougat da, siden du sier det? Ja, det kan du nesten gå utifra, for jeg er ikke en sånn fyr, en sånn luremus. Luremus, luremus, har du hørt den, Morgan Sulele? Nei. Dette her... Jeg kan ikke si som Cape we got all the time in the world. Det kan jeg ikke si. TikTok, goes to clock again. Det var sånn pirket det her. Da du gikk fra Rosemarie og gikk med oss og tømte ut spisebrettene våre, hadde du alle tre ingrediensene med deg i posen? I den lille bolleposen. Shit, jeg skjønner ikke. For det skjønner jeg ikke det våte. Nei, det skjønner jeg ikke det våte. Jeg fatter ikke. Jeg har fått litt håmelk fordi hun skulle lage en latte. Det er ikke noe sånn fågreier. Det selges under disk, vi nesten sier ikke under disk, det er i disk. Den ligger i disk, og dette andre... De har sodavann og sånt der også, vet du. Ja, de har kanskje det, altså. Men vi har ikke all the time in the world, som Alfie og Fung ville sagt. Ok, jeg har tre da. Ja, Steinar, hva tror du det er i stavmikseren? Melkesjokolade, jeg har skrevet på første. Jeg har skrevet melkesjokolade, jeg også. Da nuller vi ut en. Det er lurt. Sånn. Så da gjør vi sånn. Og så må jeg dessverre bli litt sånn generell og si karamell. Karamell... Der sier jeg bare vann, jeg. Vann, Steine. Min siste ingrediens er sjokolademelk. Er det sjokolademelk på toppen av sjokoladen, ja? Ja, ja. Du tenker at det er en sånn type? Ja. Og Bjørte, hva tror du? Jeg har skrevet sånn kirsebærlikørsjokolade. Kirsebærlikørsjokolade. Shit, er det trøyka? Oh, fuck! Smaker det ikke det? Smaker det ikke trøyka? I stavmikseren denne uken, så er det melkesjokolade, og det er en sånn størrelsen hakket større enn den det irriterende eventyr i. Ja. Så det har begge. Og så er det lakris, og det er helt vanlig panda-lakris, den rød, hvite og svarte, helt i sånn søt. Oi, det er en hel! Det er en hel en! Det smaker ikke det, det ingenting. Så det er nok den vi må ned på før vi skal lage denne McDonald's-miksen til Pyeongchang. Mm. Så der får ingen noe. Hva er det du sa på nummer to, Bjørte? Kirsebærlikør-sjokolade. Karamell nærmere lakris i konsistens, hvertfall. Men hør nå, for jeg tror vi skal gå for jeg tror at vi kan finne minner, og det siste ingrediensen er rett og slett Coca-Cola i sin pureste form. Åja, da er det jo vann. Nei, fordi Coca-Cola smak er egentlig karamellsmak, så vidt jeg har forstått. Ja, men det er jo mye mer vann i Coca-Cola. Ja, men jeg sa jo, det var det mest av. Kan man ikke alltid drive og... Ja, men da, det er en kakt av vann. Da kan du en virkelsmest mix, så vil du ta vann, så vil du vinne. Nei, klart du ikke det. Jo, for det er jo vann i de fleste produkter. I melk er det jo mest vann. Men jeg tenker jo også, i sjokolademelk... Det er mer vann enn melk. Nei. Men i sjokolademelk, så er melk jo... bestående av vann. Det er riktig, Bjørte. Det er jo vann. Det er jo fuktig, ikke sant? Alt som er fuktig er vann. Sjokolademelk og vann inneholder nesten like mye vann, tenker jeg. Jeg skulle gjerne slåss for dine rettigheter nå, Bjørte, men jeg mener også nå at jeg har flest riktige ingredienser. Ja, jeg mener at cola... Jeg ser at du blir ekte bekymret og lei deg for dette. Nei, jeg er ikke ekte bekymret, jeg er bare ekte uenig. Ja, ekte uenig, det er også veldig flott å se. Jeg skjønner det også. Men som jeg pleier å si, blod er tjukkere enn vann! Ja. Og derfor... Nei, den skal du ikke bruke her. Det passet så bra, bare. Passet innmari bra. Nei, fordi jeg har hørt at colasmak opprinnelig er en annen form for karamell. Forsøk på karamell. Jeg har ikke fått det i det hele tatt. Så da går kirsebær og vann, siden vann blir for generelt, blir for kjedelig, rett og slett. Du har ikke villet nok prøve å vinne. Nei, men jeg har en sånn følelse av at du stod blandet sammen et par harde ting her, og så spedder du ut med vann. Stikk er for langt, altså. Stikk er for langt. Jeg vet hva, jeg beklager, Bjørte, at du tapte. Jeg er glad selv for at jeg klarte det, og vi skal knipse deg på neste etterpå, Bjørte. Ja, ja. NRK P13. Oppdag din nye favorittkanal. Oslo S og Leter etter deg var nest siste sang i radioresepsjonen i dag, og det har vært veldig hyggelig å ha sending for dere lyttere. Vi setter veldig stor pris på dere, og beklager at vi var så utrolig usympatiske mot slutten der. Ikke mot slutten, men i midten der, cirka. Vi blander ofte slutten og midten. Ja. Men takk for at dere hørte på, og besøk oss gjerne på Facebook og last ned podcast, og bruk da denne radioappen fra NRK til å høre på radioresepsjonen 24 timer i døgnet. Det kan du også
også bruke, si da, til venner som ikke er bekjent av Radioresepsjonen. Det er en fin inngangsportal til programmet. Ja. Det er å kaste seg på denne på NRK Radio på nett og mobil. Ja. NRK Alltid Radioresepsjonen, er den heter? Nei. Nei? Heter ikke det. Det heter noe annet. Men du finner ut av det når du søker på det inne i appen der. Takk for at du hørte på i dag i hvert fall. Takk for at du var med, Bjørte. Bare hyggelig. Og takk for at du var med, Tore. Jeg har ikke glemt nesa di. Nei, ikke heller. Nei, nå snakker han om min nese. Ja, ja, ja. Hva synes du om ikke til bytter det. Jeg har ikke glemt nesa di, kjære lytter. Jeg jobbet i radio i så mange år, men det glemmer jeg at blikkretning, det kommer ikke fram. Nei, det er ikke det. Kommer ikke fram. Nesa di helt inntil mikrofonen. Helt inntil. Kan du høre pusten av nesa? Oi, det er så alvorlig ut. Det er så alvorlig. Det var alvorlig. Takk for i dag. Takk for i dag. Ha det, takk for i dag. Ha det. Radioresepsjon NRK P13.